Jeg har ikke gjort noe. Du har forrottet en klasse, Ingvild. Hvordan kunne du? Altså, jeg helte opp I vannet. Han må ha fått det på et vis. Så det bare død. Jeg vet ikke. Jeg har ikke gjort noe. Vi må arrestere deg, Ingvild. Vi har ingen valg. Du vil få en celle I ghettoen med de andre kriminelle, og så må du ha kjøkkentjeneste 3 ganger I uken resten av skoleåret. Ja, det bra. Nå blir det bra forskjellbilde her da. Det mulig bildene blir litt kald. Å ha en tyse for noen bilder. Gleder meg til å sette og filerredigere og gjøre de bildene jævlig overnaturlig og overmanipulert. Får ikke betalt for det her, så tar det en 6-7 måneder før de får de her bildene. Vi verdens beste, ja det kriminasen. Ja, hallo. Om jeg vil ha en fotojobb, sier du? Ja, ja, ja. Hva nede I den shady ghettoen klokka 8? Når det kveldsmat? Ja, ja, ja. Null problem. Ingen skade. Ja, kjær. Hei da. Å, fy faen. Å, satan tar meg.